Universet klarer jo hele tiden. Hvis du har sett en hvis du har sett en solnedgang en gang, så vet du at det, så vet du at det skjer vakre ting med UL hele tiden. Det mener jo ikke at det skal bli fint, liksom. Det er en slags kortslutning I hjernen da, som, som gjør at det kun underbevisstheten som styrer. Da. Du har ikke noe selvsensur og ingenting, du bare der I øyeblikket. Du opplever jo naturen som, som vakker. Spesielt sånne ting som svære fossefall og, og solnedganger. Ikke bare nødvendigvis musikk, men, men også egentlig alt. Maleri på gulvet og så masse maling liksom. Og så begynner du å se, ok, det der ligner kanskje på en hund eller noe sånt da. Og så, så begynner du å jobbe fram den hunden da. Pøse på innhold først, og så kommer formen da. Det på en måte noe som forholder seg til noe annet. Men om det kunst, det jo en annen sak. Har liksom en leken innstemning til det, at man spiller fel, for eksempel. At, at istället for å tenke at det var fel, så försöka jeg å høre, oi, hva det her? Liksom. Oi, wow, hva kan det leda? Det blir en sånn spenningsfelt mellom det noe og noe annet, altså. Da, imellom det så oppstår det et eller annet, da. At det var, ja, oppmerksom. Akkurat som det to røde biler som kjører etter hverandre, det kan jo være en tilfeldig ting. Men det, hvis man ser det bare for det det og ikke tenker noe mer over det, så på en måte måter å forholde seg til øyeblikket på.